Nå skal jeg fortelle at galleri 69 grader nord fra Grünerløkka i Oslo har nå reist til Andøya, nærmere bestemt til Kvalnes, midt på øya, som da ligger på 69 grader nord. Men velkommen alle sammen som har stilt opp i dag. Og vi sier velkommen til de som var her i forgårs og i går. Det har vært kjempemasse folk her, og vi er så fornøyde. Og så må jeg ønske velkommen til de kunstnerne som har tatt turen opp hit. Og den ene, det er jo Katrine Grønbæk. Og hun har tatt for seg et bilde her som hun skal male i løpet av kvelden. Som igjen skal loddes ut, eller trekkes ut av de som har skrivet seg i boka med telefonnummer. Så det bildet, det blir nå ferdig underveis. Så det er jo litt artig. Og så må jeg ønske Astrid Herrid velkommen hit. Kan du komme hit, Astrid? Og vi har funnet ut at vi er i slekt i dag. Ja, det er kjempemorsomt. Ja. Det var derfor vi var så like. Ja, vi er like, vet du. Det er veldig hyggelig. Ja, så velkommen hit til Nøste, Astrid. Ja, veldig og, hyggelig. Vi er veldig glad for at du er her. Og Astrid, hun er hovedkunstneren i galleriet på Grünerløkka. Så hun stiller alltid opp og har masse flotte bilder. Hun har laget stadig nye bilder. Hun har store bilder, små bilder. Hun har masse utstillinger rundt omkring. Ja. Og du har bodd i utlandet, du har jobbet som kunstner i mange, mange år. Hun er også nestleder for, er det Norges? Ja, det er Norsk Forening for Uavhengige Kunstnere. Der er jeg nestleder og kunstnerisk leder. Så nå skal vi ha en utstilling i Oslo Rådhus nå til i september. Så det er hjertelig velkommen hvis dere er på de kantene. Ja. Og da skal vi velge ut bilder nå. Som kunstnerisk leder så har jeg ansvaret for å skaffe det tar vi en applaus for. Skikkelig folk. Ja. Tusen takk, Gud. Ja. Takk for en fantastisk flott arrangement her av utstillingen som du har gjort. Ja, det vil jeg virkelig si. Vi har sjøa. Imponert. Ja. Tusen takk, Astrid. Takk. Og så har vi med oss lokale kunstnere også. Den første jeg spurte om å være med, det var Moi Lindkøl. Det er for sant, og Moi, hun har drevet malt siden hun var, holdt på å si, lita, 3 år, eller var det ikke det, Moi? Nei. Men noe i den duren. Men i hvert fall, alle har snakket om at Moi er flink å male, og du har også slekt som male. Ja, ikke sant? Det har jeg. Så det ligger liksom i gena. Og Moi, hun har utstilling, eller bildene sine i kroken der, eller hva skal jeg si? Hva kalte vi det før når vi ble på her? Vi hadde jo et sånt navn på det, nå har jeg glemt det. Men det er kosekroken. Kosekroken, ja. Der har hun... Og Moi, hun sa ja med en gang i fjor, og så har vi giret det opp underveis. Ja, ja, absolutt. Og da har du malt masse. Ja, det har jeg gjort. Ja. Ja. Og du hadde aldri malt abstrakt. Nei. Så det har jeg øvd meg på veldig. Ja. Så det blir resultatet mitt. Ja, og vi synes det er veldig flott. Skal vi klappe for Moi som har tort å være med? Ja, ja. Ja. Så ses vi etterpå, Moi. Ja, ja da. Og så har vi med meg en møbeltapetserer som heter Eva... Jeg sier hun heter Eva Voll, men hun heter Skau Pettersen. Hvor er henne? Er du gått hjem? Nei, kom hit, Eva. Ja? Eva, hun er dvergbergjenta akkurat som meg, og vi har vokst opp i lag på hver sin side av veien. Ja, det var ikke alltid vi var helt enige med. Nei. Og Eva, hun er en fantastisk person. Hun er snill, og hun er grei, og hun sier aldri nei, og hjelper alle å male og spikre og trille grus, og Gud vet hva vi ikke har gjort opp gjennom somrene her. Men i tillegg til det, så er hun håndverker, og hun tapiserer møbler, som det heter, pusset opp ifra bånda, og det har hun gjort til mange rundt omkring på øya og utenfor øya. Jeg dro til og med noen stoler fra Oslo, og de så ikke ut av Morten, hadde allerede lagt dem på søppelasset. Da tenkte jeg, ja. Tok de til Dverberg, og de ble fine altså. Så Eva er flink. Eva har 3 stoler stående her på utstilling. Det skal hun selge, og det er fantastisk håndarbeid. Så folkens, gi jo Eva en applaus. Ja. Og så var det nede i verre i dag, og det var det en som spurte deg, har du fått en ny kjærest? Sa hun til meg. Nei, har jeg det, sa jeg. Ja, er ikke han Bjørn Inge Karlsen kjæresten din? Bjørn Inge, kom igjen! Jeg skal inn i pelsen. Jeg skal inn i pelsen. Han Bjørn Inge og jeg, vi er omtrent like gammel, sier jeg. Men han sier...
Nei, jeg sier ingenting. Jeg. Det, man snakker ikke om alder til damer. Nei, ok Nei. Da. Nei. Du var nettopp etter meg når jeg snakket om to som jeg lurte på om de var søstre eller mor og datter eller ja. Gode venninner. Hva sa jeg da? Du sa jeg skulle passe meg. Ja, ja det er jo det jeg gjør. Men i hvert fall, vi har omtrent vokst opp i lag, og foreldrene hans og foreldrene mine var jo venner og omgangsvenner og alt mulig, og de gjorde forskjellige ting i lag. Så folkens, vi er ikke kjærester, men vi er kjempegode venner, og det kan kanskje noen ganger se ut som vi er kjærester. Hun vet ikke, jeg har aldri sagt det før, men hun var litt tøff i skolebussen. Ja, hun var det. Hun var litt skremsel. Hun var det, så jeg hadde litt respekt for henne. Ja da, det er derfor du har respekten. Nei, den er ikke, det er ikke mye igjen, det er ikke mye igjen. Det er bare litt, det er bare litt igjen. Nei, men Bjørn Inge, han er jo dette her flotte huset som vi har utstillinger i. Og ja, og når vi kom hit så var det en del arbeid å gjøre. Og det var vind, og det var sol, og det var regn, og det var... Sånn var det hver dag, var det ikke det? Jo, litt snikktrekk. Ja. Men ikke se at jeg ikke hadde advart. Ja, nei, da hadde vi jo advart. Så han sa, det må du huske på at du må ikke, det er ikke alle plassene du kan gå med skoen her. Stilett heller. Så kan du gå igjennom. Og da har jeg testet det stemmer. Å ja, det var du som laget det. Ja, det var det jeg som laget det. Så det ble et hold til her, folkens. Men Bjørn har jo også utstilling der borte. Han er jo da en av Norges beste fotografer. Og aktfotograf. Det skal ikke være. Jeg synes ikke sier noe om det. Så i går solgte vi tre damer. Ikke sant? Jo. Jo. Det var drømmelandskap. Kjempeflotte bilder. Så alle mannfolkene som er her, ta med dere i damer hjem. En ekstra. Det er lurt å ha på lur. Ja. Og tusen takk, Bjørn, for at vi i galleriet med kunstnerne fikk lov å komme hit i den forblåste, nøste, ytterst på tuppen på Kvalnes. Tusen takk. Den takken går vel begge veier, for takk for at dere ville komme. Ja, får en klem. Det er jo artig at det blir litt liv ut på berget her. Den klemmen han sett litt langt inne, så var jeg... Ja, nei, det er greit, du skal få den. Det er greit, det. Og klappe for han, Bjørn Inge. Og så var vi runden rundt på øya, og så satte opp plakater rundt omkring, at det skulle være denne her... utstillingen da. Og på veien der så ramlet vi innom risene til han Dirk Monschauer. Kom hit! Dirk. Ja, vi kaller han for Dirk. Ja. Og jeg har... Ja, velkommen hit! Ja, velkommen hit. Jeg kan ikke nederlandsk. Jeg kan ett ord på nederlandsk, og det er kanalkrach. Ja. Var det rett? Ja. Ja, ok da. Jeg er en slekt fra Nederland. Ja, en slekt. Det har vi finnet ut nå. Ok, ja, ja. Vi er så lik. Ja da. Så du, velkommen hit. Ja, det var kjempeartig at du tok sjansen å komme ja, hit. Nei, jeg synes det er litt det spennende litt... utstilling. Ja, det er blitt det, ja. Ja, ja. Ja. Men vi ramlet inn tilfeldig der borte hos han, for jeg skulle henge opp denne plakaten og så kikke litt på hva han dreier med. For jeg trodde han dreier med bare med smykker. Og så kom jeg opp i andre etasjen, og herre min hatt, altså. Det er så mye fine bilder, folkens. Der må dere opp og se. Ja. Ikke sant? Det er fint. Ja, dere har altså en flott kunstner altså, plassert på Sørøya. Ja. Ja, litt hemmelig. Det er veldig hemmelig. Ja, ja. Ja. Men nå er det ikke hemmelig mer. Det er mange fra andre der som har funnet veien. Nå kommer du på TV også, nå er du ikke hemmelig lenger. Nei, skal vi ta en klapp for ham? Ja. Tusen takk for at du kom. Ja. Ja, så er det Katrine Grønbæk. Kom igjen, Katrine. Hva er sånn fin buksa på seg da? Det er malebuksa. Hun har ikke pyntet oss i dag. Og Katrine hun er sånn, type, sånn som meg, hun pyntet seg hele tiden. Men i dag fikk hun ikke lov å pynte seg, for da skulle hun male. Ikke sant? Ja, men det er ikke hun fin, så etterpå skal hun selge kunstverket. Ja, buksa. Eller buksa, var det. Ja da. Og Katrine hun har bilder i galleriet og har hatt det et halvt års tid. Og hun maler mange forskjellige uttrykk. Og hun maler på vegger, og hun maler overalt. Hun er litt sånn stuntmaler, vil jeg kalle det noen ganger. Og det er det hun er i dag. Ja. Nå står hun der og maler et maleri. Hun har altså et motiv som skal bli ferdig i løpet av denne her timen som vi skal være her. Hva er det du har tenkt å male? Nei, det er fyrtårnet på Andenes. Ja. Som, som du skal se. Ser dere fyrtårnet nå? Nei, det er... Nei, det begynner, det nærmer seg bort i hjørnet der. Fantastisk, Katrine, de kom i går, og hun er egentlig fra Finnmark, fra Loppa. Ja, stemmer. Ja. Og dra på Loppavet, folkens. Sånn var det der, det husker alle. Ja. Hun har med seg søster og mamma og pappa. Kjempefolk, vi hadde en flott prat i går kveld hjemme hos meg.
Så tusen takk, Katrine, for at du tok turen fra Oslo. Klapp for noe, Katrine. Du skal male. Og så har vi fått en ekstra kunstner også, Mona Selvåg. Ja, kom igjen, Mona. Se her. Og Mona, vet du, det kjente jo ikke Mona, men nå er vi blitt kjent. Numre, for vi er slekt, vi også. Ja. Og se, det er bildene som Mona maler. Det er de to som står der, og de har stått på utstilling på Sea Safari. Ja. Og til og med dronning Sonja har kjøpt bilder også. Vi må klappe for henne, Mona. Ikke sant? Ja, Mona Selvåg. Ja. Du maler jo fantastiske, artige bilder, for du lager litt sånn abstrakt, og så maler du et motiv inn i bildene dine. Og så ser du at du har malt måsen min. Det er min måse. Ja, ja, Onni så det. Og er det det, ja? Og det er flere. Svigemor, ja. Ser du det? Hadde en einbent. Hadde en einbent, ja. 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 Mm. Nei, vi kan være enige at måsene er i slekt. Ja, ja. Ja, ok. Så da får vi klappe for Romona også. Ja. Og så har vi gitaristen her borte. Du må komme hit. Skal du synge en sang? Ja, jeg skal. Ja. Og så er så steikende glemt. Hva var du heter igjen? Anton? Halvar. Jeg trodde det var Anton. Og det er Halvar han heter. Og for vet ordet, så er vi slekt. Så er vi slekt, vi også. Ja da, han er. Jeg tror det ikke. Men vi kan snakke, ja, vi skal snakke om det etterpå. Ja, det, ja. Men han er kjæresten hennes, Mona. Ja. Og de kom helt tilfeldig inn. Og så sa han, ja, han spilte gitar og begynte å spille og sang og hadde en vakker stemme. Og vi falt for det. Og ikke bare det, men det skal vi ikke snakke om nå. Sånn at han skal sitte her og spille litt for oss. Underholdet, du er fantastisk flink å synge, ikke sant? Vi skal ta all sang også. Vi kjemper til. Ja. Da har jeg valgt noen sanger som jeg tenkte jeg var lurt å ta noe som folk kunne. Ja, så det er lurt. Ja, ta noe du kan, heter det. Ja, no, ja, i hvert fall noe jeg kan. Ja. Og så skal dere få den overraskelsen at dere er på korøvelse i dag. Så dere skal få lov å synge med. Gjerne flerstemt. Ja. Er det greit? Ja. Ja. Blandet koret fra Nøyste på Kvalnes. Ja. Nå klapper vi for gitaristen. Flotte greier. Ja. Og så må jeg jo presentere de bildene som er her. Astrid Herreid har bilder i trappa der, og hun har tre store bilder på veggen der. De andre bildene som står rundt omkring her, de er i kunstneren, det er Katrine Aas som har bilder der. Og så er det Hildegunn Kveldstad som har de fargerike bildene. Og hun er også på nett, så hun kan man kjøpe bilder også der. Og så har vi Katrine Grønbæk sine bilder ved siden av båten der. Og så har vi Mona Selvåg sin bilde her, som vi sa i sted. Og så har vi en som heter Anne Valstad på veggen der. Og i ingeniørene der, det er broren til han Bjørn Inge. Han heter Gjøran, og han har allerede solgt noen av bildene der. Så har vi Kosekroken, der er jo Moi Linkhausen. Og så er det Kjersti Ram, som er fra Oslo. Hun er også en meget kjent kunstner. Hun maler på plexiglass. Hun har hatt masse utstillinger nå i hele sommer og vår. Hun hadde veldig lyst til å komme, men passet ikke denne gangen. Ja, da borte for Kosekroken så ser vi bildene til Ingve Jensen. Og så har vi Bjerrang sine foto, og så ved utgangsdøra har vi de flotte smykkene til Bodil. Han, Mr. Bjerrang, han har da noen fantastiske foto i hjørnet, der, i administrasjonshjørnet. De er da lagd av... Bildene? Ja. Du mener rammen? Er det papir? Ja. Nei, da, det er ikke malt, folkens, men det ser sånn ut. Ja, fortell litt om bildene dine. Nå, det som jeg har gjort nå i år, litt spesielt, er at jeg har laget rammen selv. Og gamle materialer rundt omkring som jeg funnet her på øya. Gamle naust og fjøser og greier. Så hvis det, dere ser en fjøs som er som halvdeles nedreven, så det er mulig at jeg har vært med brekkjernet der. Ja, da vet vi det. Ja. Og så har du... Ja, nei, ellers så er jeg ute og fotograferer sånn daglig nærmest. Ja. Ja, og det er jo veldig mange som kjenner deg, for du har jo vært på Facebook ganske lenge. Hvor mange bilder var det du hadde lagt ut der? Nei, der har jeg ikke så mange, men jeg har egen hjemmeside, ja, sånn der er det, ca. 5000 bilder. Ja, klapp for det, folken, det er bra! 5000 bilder! Ja, og du skal fortsette med å fotografere. Ja, det håper jeg. Ja.
Tar du portretter og sånt også? Jeg tar alt. Ja, ok da. Da kommer det. Bare de står stille. Ja. Tusen takk for at du kom på oss. Bare hyggelig. Ja, kjempeflott. Da klapper vi igjen. Nå skal vi presentere det neste siste kunstneren som med oss fra Oslo. Det Bodil Steine, som lager fargerike smykker i glass og kirurgisk stål. Så folkens, de allergfri, og det gode priser. Så velkommen til en fin handel fra Bodil Steine. Da skal vi få lov å presentere siste kunstner som vi har tatt med oss fra Galleri 69 grader nord i Oslo, og det Ingvei Jensen. Ingvei Jensen kaller seg selv kredittkortmaler, og maler med en spesiell teknikk. Og hun maler store bilder, hun maler små bilder, hun maler miniatyrbilder, og hun maler sånn mellomstore bilder. Så folkens, ta en titt! Og så kos dere i kveld og se på bildene. For det derfor vi her. Ok, gitaristen, the show goes on! Alt du vet om med vinteren som tapper deg tom. Natta som veiten av under. Du har TV-en og tanken for selv og et rom. Og liv som har levd og forsvunnet. Jeg hører dere ikke! Du vet været som holder deg for narr. Du kjenner ingen ansikter i januar. Og du lengter mot lyset fra mørket om morgen. Og fra frosten som frys fast. Jo da, du vet du har venner, at du har det bra. Men pengene tyngre å bære på. Du ensom og hjelpeløs, mora for da. Det langt inn til hjertet med klær. Du kunne ha gått ut, men hvor hen skulle du gå? Så ventet du heller til at noen banker på. Jo, jeg vet å vit fra seg, det landet vi lever i. Han lang vinter, men ikke evig. For nu det sommer på øya, og veiene var. Spire og gro. Og det gjør oss takknemlig for det som vi har. Vi tror på selv litt grann. Det hender vi til og med føler oss fri. Vi vet vi hjemme, og her skal vi bli. Vi sterke og kan ta hva som helst. Når det kommer, for jeg har sola, og nu det sommer. Ja, vi har sola, og nu det sommer.